Jo, folkens, jeg skal bare si at grunnen til at jeg ikke har streamet så mye i siste er for at jeg har spilt litt GTA-rollespill. Jeg har rekordet videoer, og så lagd ny kanal. Det har noe med skole å gjøre. Det er noe sånn mediekommunikasjon, valgfaget mitt. Der skal vi lage 3 videoer på en ny YouTube-kanal. Så derfor valgte jeg å lage GTA-rollespill-videoer. Så gjerne abonner til den kanalen, den er nede i beskrivelsen. Og gjerne join Discord-serveren til den RP'en jeg spiller på. Hvis dere har 5M altså, og GTA, så kan dere joine RP'en jeg spiller på. Og kanskje kom og spille litt med meg, så snakkes vi senere. Peace out.